When I start seeing all of it. Färdig ladda. Tack Jesus. När vi var i lovsången här så... Hvis du synes jeg rar i tilbedelsen, så ikke se på meg. Liksom, bare finn på noe. Gjør et eller annet. Jeg tilber Jesus ansikt til ansikt, og det og et eller annet skjer. Det er samme. Men i hvert fall, så... Men, kjære Gud. Jeg så... Skiber. Jeg så den hellige ånd over forsamlingen da. Han så ut som en due denne gangen med ild. Han så etter et sted å lande. Jeg beklager hvis du synes jeg snakker usammenhengen, men det er veldig sånn det er den hellige ånd. Han er hellig. Han er ikke til å leikes med og fjåses med og... Han er hellig. Han heter hellig ånd. Vi er Jesus og vi er Gud Fader, men vi er hellig ånd. Det er navnet hans. Fornavnet er hellig. Så når jeg snakker om disse tingene, så er det ikke noe sånn, jeg prøver ikke å snakke om det for å på en måte tenke, å kjære venn, så hellig hun er som ser. Nei, jeg trenger bare ekstra mye nåde, tror jeg. Jeg vet ikke om, for jeg får ikke til dette med å være kristen så veldig godt. Jeg bare prøver å være sammen med Jesus. Men han var så akkurat som han på en måte ikke flaksa, for duer flakser jo ikke, men han var bare over forsamlingen og bare så etter et sted å lande. Kan jeg få lov å lande? Kan jeg få lov til å ha et hvilested? Kan jeg få lov å lande på folket mitt? Kan jeg få lov å lande på deg? Kan jeg få lov å lande og bli værende hos deg? Og det er da Jesus ble døpt av Johannes, så står det, da åpnet himmelen seg, og den hellige ånd kom ned over ham som en due. Og så står det i en oversettelse at, og den ble værende. Og det var sånn jeg på en måte følte at her, hellige ånd ser etter, kan jeg få lov til å bli værende? Kan jeg få lande på deg og bli værende? Ikke bare komme og gå, men hvile. Og det er jo igjen, det er akkurat det samme som vi snakker om, det er Guds nærvær, det er Hellige Ånd. Guds nærvær er Fader, Sønn, Hellige Ånd, til stede, her, midt iblant oss.
Det ikke bare snakk om at det noe en gang der, en gang da, når vi kommer til himmelen, så på et eller annet vis, så skal vi da være innenfor Guds trone, og alt skal være. Ja, vi har et mål, vi har en himmel, men vi kalt til å vandre her, på jorda, og være bærer av Guds nærvær. Amen. Vi skal være en velduft, et Kristi brev, kjent og lest av alle. Hvordan? Ved at den hellige ånd får lov til å lande, og får lov til å gjøre oss hellige. Ikke at vi gjør oss hellige, men at han helliggjør oss gjennom å forherlige Kristus. Når Jesus blir så stor at du ikke vet hvordan du skal få sagt det en gang, hvordan du på en måte bare føler at du bare må liksom åpne hjertet og si, Jesus, se inni her da, for her er det et, du må se her, for jeg klarer ikke å forklare. Du finner ikke språket, du finner ikke ordet, du finner ikke sangen, du finner ikke noe som helst annet enn at plutselig så bryter du ut i et fremmed språk, for det er det eneste ifra din ånd som klarer å uttrykke den dype kjærligheten og bønnen og tilbedelsen, fordi vårt språk er så fattig. Når din ånd møter himmelen, når himmel og jord møtes i deg, så forløses det en sånn utrolig takknemlighet. Og du blir fortvilet. Hvis du elsker Jesus, så blir du fortvilet, for du har ikke ord. Du har ikke ord som du ønsker å få sagt, for du har ansikt til ansikt med Jesus. Mitt. Du har ansiktet hans der. Og du ønsker bare å si takk. Takk for at du døde for meg. Takk for at du valgte å gå den veien for meg. Du ønsker bare å se inn i øyet hans. Og om mulig holde ansiktet hans i hendene. Jeg vet ikke om det er mulig en gang, men du får bare lyst til å bare si takk. Og du kjenner det er så fattig. Og bare si takk. Liksom. Og så kjenner du på innsida, det er sånn at du brister på innsida. Og hvis du våger å slippe løs og ikke se på alle rundt deg, så vil du oppdage at han gir deg en gave. Han gir deg orda. Han gir deg språket. Kjærlighetsspråket fra himmelen. Den hellige ånds himmelske tale. Som bare strømmer ut for å uttrykke hvor vakker han er. Hvor takknemlig du er. Jesus. Hvor nydelig han er. Det finnes så mye sanger. Halleluja. Men ingen kan romme. Den hellige ånd ønsker å bare lande på deg. Ikke for å svi av deg håret. Ikke for å dømme deg og kritisere deg, eller ødelegge livet ditt på noen måte. Han kommer fordi han ønsker å gi deg hele himmelen. Hele Guds nærvær, alt sammen. Og det her. Jeg tenker, salig er de som hungrer og tørster. Salig. Er du sulten på Gud? Amen. Vil du ha mer av han og mindre av deg? Ja. Vil du ha den hellige ånds nærvær som er så hellig og så rein? Når han spør deg, så trenger han bare to bokstaver. Du trenger ikke et helt alfabet. Du trenger bokstaven J for Jesus og A for Amen. Du må bare si ja. Koste hva det koster vil. Kjære Jesus. Er det noe rart du? Den blir rar. Det finnes ikke noe bedre sted å være. Den gamle sangen ved Jesu føtter er stillestund. Det er sånn kraft i den sangen. Og når tilbedelsen, som Lisbeth snakker om, når tilbedelsen kommer ifra
hjerte til hjerte. Når du kobler deg på, selv om du ikke kjenner orda, selv om du ikke klarer å synge, så kobler du deg på, og så ser du på en måte, hvis du klarer å se for deg Jesus midt i ansiktet, da ser du ikke de ved siden av deg, hva skjønner du? Når du ser han midt inn i ansiktet, og så synger du sangene dine til han. Da vil murer falle. Amen. Da vil lenkene briste. Når Guds menighet igjen ærer nærværet. Det skal liksom være undervisning på formen. Har du lært noe? Ja. Ja, Jesus. Jeg tror det nok. Herre Jesus, jeg bare ber deg. Jeg ber deg, Herre, om at du hjelper oss til å være en landingsplass for din hellige ånd. Jeg ber her om at du rydder vei i hjertene våre så du får plass. La det være sånn at du overskygger oss, sånn at skyggen vår faller på andre og helbreder og setter i frihet. La det være sånn at det som overskygger oss smitter på en døende verden. Hellige ånd, hjelp oss til å forstå hvor hellig du er. Lær oss Guds frykt. Ikke frykt for Gud, men Guds frykt. Før oss inn i tronrommet igjen og igjen. Kjære Jesus. Vi har, ja, ingen anelse, klokka, den er jo, den burde rives ned fra veggen. Vet du, han, Abraham, han var ifra Ur i Kaldea. Og han dro derifra. Ja, den fikk du helt gratis. At jeg kunne komme på noe så fornuftig. Ja, for altså egentlig så skal vi ha, vi er liksom, egentlig er dette en sånn to seksjoner, det er en liten pause midt i, bare så du får deg litt kaffe og får strekt på beina og får deg litt frisk luft. Det er så herlig med at vi er så forskjellige, at vi har forskjellige ting og tang, og det er så herlig at ikke alle er ferdige enda. Så, under konstruksjon, under ombygging. Det er vi alle sammen. Frelse pågår. Frelse pågår, ja. Kjære Gud. Det som er at det, så som vi har jo vært sammen her en del ganger, men noen av dere har ikke vært med på den reisen. Sånn at dere har på en måte ikke fått med liksom, reisa ifra at vi liksom hadde, vi startet i noe av åpenbaring da, så mange ganger, så hvis det er noen som tenker, ja, men dette har jeg hørt før, så er det fordi at jeg går tilbake, for jeg vil ha med dere som ikke har fått med de første tingene, så vi tar også med, altså de første tingene er disse tingene som er basis, disse helgene, så har vi, så er det Hellig Ånd og Guds nærvær og Jesus som er eneste fokus. Her får du ikke 8 punkter til hvordan du skal få deg en Porsche. Du får ikke 33 bønnelister og en bibelleseplan på vei ut når du går. Du får ikke sånne ting, derfor kan du gå på en annen konferanse og Gud velsigne dem. Men her er det dette vi har mandat til. For du skal holde deg innenfor det du har fått mandat til. Og det er noe med det å gå på utsida et mandat, så går man egentlig ut av salvelsen. Og det våger jeg ikke. Og det, ja. Men det som er det at, ja.
Noen som har vært her før husker den. Og dere som ikke har vært her før, dere har ikke peiling på hva jeg snakker om. Dere ser det et beger, sant? Salme 23. Mitt beger flyter over. Du salver mitt hode, og mitt beger flyter over. Hvis dette deg, så håper jeg det at du til enhver tid sørger for å ha åpningen oppover. Sånn at Gud kan få mulighet, for du lever under en åpen himmel. Så Herren til enhver tid kan få mulighet til å fylle og fylle deg med seg. For det jo i seg selv at han gjør alle disse tingene. Han vil fylle oss med seg. Det jo veldig enkelt. Det ikke noe høyteologisk det. Hvis du blir fylt med Jesus, så det ikke så mye igjen av deg da, skjønner du. Det bare skal. Og det å la han få lov til å fylle deg. Helt opp. Det så utrolig viktig for din skyld. Men for alle de som rundt deg, så det viktig at du ikke sier stopp når begeret fullt. Du må be da held på mer. For når det helles på mere, så renner det over til de som rundt deg. Den hellige ånd i deg når du blir født på ny, når du tar imot Jesus, så flytter den hellige ånd inn, Fader, Sønn, Hellig Ånd. Det ikke sånn at Jesus står, liksom har flyttet inn, og så står Gud liksom oppe i himmelen, og så kommer den hellige ånd flaksen et eller annet sted, og så kjenner du det kile på ryggen. Hele pakka får du. Du får Fader, Sønn og Hellig Ånd får du når du blir frelst. Og så har du noe med at den hellige ånd må få lov til å få rom i deg, og få lov til å vokse, og få lov til å gjøre sitt verk i deg. Det helliggjørelsen. Det det indre verket som den hellige ånd gjør. Og det, den hellige ånd, den får du for din skyld. Ikke for alle de andre. Den får du for din skyld. Den gjør deg ren og klar, og gir deg det du trenger i forhold til alt du noensinne kunne tenke deg. Men så vi kalt til å gå ut også. Så den hellige ånd, den i deg for din skyld. Og så han over deg for alle de andre sin skyld. Når du leser i Nytestamentet, så ser du at den hellige ånd, det skal bli døpt i den hellige ånd. Det faktisk en dåp. Og for dere som synes det merkelig, så ja, det en dåp. Og dåp faktisk å dukkes helt under. Du skal, vi sier det når vi døper i vann, sånn, så sier vi du skal full neddykkelse, ikke sant? Du begraves. Men egentlig så på en måte, når du lar den hellige ånd overta, så blir du begravd i han også. Du drukner, rett og slett, i hellige ånd. Og det utrolig viktig, fordi at da blir det ikke deg, da blir det han. Da trenger du ikke å si, åh, ikke meg, ikke meg, ikke meg, men du. Ja, men da blir det bare han da. Og da det bare han som får ære også. Og så det noe med dette her med å passe på at dette begeret fylles. Det står, bli fylt av ånden. Bli fylt av ånden. Igjen, bli fylt av ånden. Står det at det skal stoppe noen gang? Bli fylt, bli fylt, bli fylt. Sånn at du kan vandre. Ikke løpe. Ikke sprette, ikke ta salto, ikke alt dette. Men så du kan vandre verdig. Ja, men hva med alle de andre da? Dette var da veldig egoistisk. Skal jeg bli fylt? Skal jeg bli fylt? Ja, men det jo da når du selv fylt. Helt til topps. Så må du si, Herre, mer. Jeg må ha mer.
Ikke for min skyld, men for deres skyld. Det står at den hellige ånd skal komme over dere. For hva? For at vi skal kose oss. For at dere skal være mine vittner. Det for de andre. Og så jeg pleier alltid å bare dele alt jeg har, holdt jeg på å si, ikke fullt så galt, men jeg deler ikke mannen min. Han nesten like kjekk som Jesus. Og alle sa... Ja. Unger og fulle folk skal høre sannheten, hørte jeg si. Ja. Nei, men i hvert fall grunnen til at jeg vil ta opp akkurat den biten her, det noe mer jeg skal ta etter den lille pausa, men jeg har lyst til å ta akkurat det her, fordi at det faktisk din oppgave, ditt ansvar, din jobb å komme og få fylt begeret ditt hver dag. For det som så jeg bruker egen erfaring da, jeg elsker å gi. Jeg elsker å gi det meste, egentlig. Altså, det sånn som jeg pleier å si om mora mi, jeg tror jeg kanskje jeg liker henne. Altså, jeg sier om mora, for det bedre å si det om mora si, ikke sant? Så jeg sier, hun hadde gitt bort rumpa si om hun var laus. Hvis du møter mora mi, så ser du at det ikke mye rumpe der, så hun har gitt mye. Nei, men det noe med dette her med at du altså fordi vi ligner på vår far i himmelen, så det noe vi ønsker. Vi ønsker å gi en klem, et smil, hjelpe. Hvis det noen som i nød, så det noe inni oss som hele tiden ønsker. Men det som skjer det at vi blir jo da behovsstyrt. Og det vi gjør da at, ja, men jeg har ikke, jeg kan ikke, og så går vi så dette begre, så sier du, ja, men du kan få mitt, så heller du liksom litt oppi der, og så litt oppi der, og så, ja, jeg har fortsatt litt da. Og så, ja, nei, skal du ha mer, ja? Ja, ok, da heller vi litt oppi der, og så holder vi på sånn, og til slutt så vårt eget beger. Tomt. Og vi merker det ikke. Før vi kjenner at det liksom bondslumpene hele tiden, du har vært på et møte, du har gitt, og så du så sliten, og så tenker du, hvorfor i all verden jeg så sliten? Det står jo at dere skal få kraft. Hvorfor jeg så sliten? Sett fram begret ditt hver dag. Gud, ikke for at jeg skal tjene, men for meg. For meg. Jeg må ha nok her. Sånn at jeg har nok til alltid å gi. Sånn at når du fyller på, så det ikke bare litt og litt og litt og litt. Og vi kommer gjerne med begge. Vi har så dårlig tid, vet du. Jeg ser folk kommer til forbønn, ikke sant? Og de stiller seg opp, og så skjer et eller annet. Og så de bare bom rett ned på gulvet, og så de opp igjen 3 sekunder etterpå. Og så bare, ja, nå går vi og tar en god kaffe, dere. Altså, det la ham. Fylle deg til randen. La Jesus få fylle ordentlig på. Fordi du går på reservetanken din, du går på reservelagret. Jeg har en sånn uvane med det der det er sånn uvane fra, ikke det at jeg har så god råd nå, men da hadde jeg veldig dårlig råd, så da var jeg sånn der, hver eneste jeg skulle til å kjøre, vet du, så var det sånn at jeg, altså, vi hadde gammel bil og alt det her. Hentet fikk litt sånn der kondens og sånn da. Men vet du at det var jo fordi at jeg hadde jo ikke noe særlig penger, så jeg heldte jo bare på. Så heldte jeg på kanskje liksom, jeg fylte på kanskje, hvis jeg hadde, så jeg hadde fylt på 50 kroner, og kanskje på 100 kroner, og så fylte jeg liksom, det var liksom aldri full tank. Og vet du, når, etter hvert på disse gamle bilene, vet du, når jeg aldri fylte full tank ordentlig, vet du, så var det jo da måtte du tømme kondensjerner da, fordi at da, det humpet og det gikk, og jeg vet ikke, hvis ikke du har greit på bil, så bare hopp over det jeg sier nå. Men i hvert fall, at det humpet, og det gikk, og vet du, det hendte jeg stoppet både her og der, og måtte ringe Bjørn der, hjelp, jeg står fast, hva gjør jeg nå? Hjelp av kondensfjerner, jeg husker jeg hadde bilen, ikke? Jeg heldte på kondensfjerner, og så sto jeg på utsida, så tok jeg tak i bilen, og så ristet jeg bilen.
alle som har hatt det stor rist av folk kikka, ikke sant? Hva du driver med? Jeg står Men det må ikke være sånn at Gud må gjøre sånn med oss. At han hele tiden må helle på kondens fjerner og stå og riste i oss. Det kan ikke være sånn. Vet jeg at jeg kunne fortalt deg mye rare historier om bil, altså. Men jeg skal ikke gjøre det. Jeg tror vi skal holde oss litt på sporet. Rett og slett. Ja. Men vi sånn, vi kommer med begeret vårt og sier... Jesus, kan du ikke bare... Vær så snill, Jesus, syl meg. Vær så snill, vær så snill, vær så snill. Bare litt, bare litt. Jesus, vær så snill, bare fyll litt. Jeg trenger så mye, du må fylle litt. Så står vi der med begre, og Jesus han begynner å helle. Og så, takk. Men Jesus står fortsatt der, og liksom... Var det alt? Skulle du ikke ha noe mer enn det? Det jeg bruker kanskje verdslige bilder, men jeg tenker, altså, det sånne bilder jeg skjønner da. Jeg klarer ikke sånne veldig høyteologiske. Jeg synes dette voldsomt nok, ja. Vi forstår også. Veldig mange møter, kommer til møte sånn. Sånn. Det ser jo ut som et vinbeger eller sånn, gjør det ikke det? Det har jo fasongen. Jeg husker det var et av møtene jeg hadde her, så hadde jeg snakket om det her, og da hadde jeg den jo sånn, sant? Så et av møtene, så før møtet, så gikk jeg, så satte jeg den sånn. Så sa jeg ikke noe mer. Det tok lang tid før noen oppdaget feilen. For det ligner jo på et beger som, ja, det er blankt og fint. Og det går an å helle på noe her, og det er, vet du, bare å se, det er hull. Og det tok lang tid før, for jeg ser, ja, men det er noe som ikke stemmer med det der, og folk bare, hæ? Og så var det en som sa, ja, men det er jo opp ned. Ja. Veldig mange kommer på møte uten å ha åpnet seg opp for det himmelske. Full åpning. Åpne din munn vidt opp, så skal jeg fylle den, sier Jesus. Åpne din munn vidt opp, så skal jeg fylle den. Og det er derfor vi bruker så mye tid når vi er i forbønn. Vi bruker tid fordi vi trenger å få fylt opp reservelagret. Og hvis du ser mennesker som må stå lenge i forbønn, tar lang tid før det liksom, det kan jo nesten være kjennetegnet på at det er mennesker som gir mye. For de er helt bondskrapet. Det er rett før du må fram med kondensfjerneren. Ikke engang startkabler hjelper da. Kjære Jesus, hvorfor roter jeg med dette bilgreiene? Fordi vi forstår det du sier, kanskje. Ja. Ja. Nei, men det noe med dette at vi innbiller oss. Vi innbiller oss at vi bare kan fylle hva som helst på tanken. Vi kan bare fylle ditt og datt. Ja, nei, jeg liker ikke lukten av diesel. Jeg tar litt saft, ja.
Lukter bedre, vet du. Litt mer anstendig, litt fin farve på. Ja. Og sånn olje, jeg synes det så griset det så jeg tar heller litt I denne sjokolade, for det liker jeg. Altså, vi sånn, vi tror at, at dette, dette som Gud har laget, skal bare gå på sukkertøy og sjokolade og god greier. Altså, vi tror det at det liksom, at vi bare skal, at alt bare skal gå og gå og gå. Ikke sant? Vi tror det, men på et punkt så sier denne kroppen, stopp! Jeg vil ha skikkelig åndelig føde. Jeg vil ha det rene. Jeg vil ha hellig ånd, jeg vil ha Guds nærvær, jeg vil ha det. For da kan jeg gå og gå og gå og gå, det står det faktisk. At du skal gå, du skal ikke bli svak. Du skal faktisk bli sterkere etter hvert som du går. Men da må du ha riktig drivstoff, menneske. Det folk, vet du, de reiser fra møte til møte, der, ui, her og ui, der. Det sånn tivoli-kristne. Åh, vi løper til han og bo, og den skal legge handen opp meg, da skal jeg få det, og hun skal gjøre det, og den skal gjøre det. Nei, du skal løpe til Jesus. Du skal løpe til Guds nærvær. Du skal hente det du skal ha I lønnkammeret. Altså, har du noen gang prøvd å være tilskuer på noen av disse her konferansene? Altså, jeg ikke noe mot konferanser, altså, jeg har vært helt vild selv. Jeg helt steinvild på konferanser, jeg skal alt. Jag är sån liksom att där alltså där är det liksom där begre och så sån jag ska ha liksom jag är sån att jag är liksom nästan ursäkta min franska är nästan släkebond. Ja. Jag är sån jag ska ha allt. Så jag är ju inte tam, inte gå på en konferens där jag är sån vanlig. För då när jag inte har något att göra för att då då Men alltså jag har varit på konferenser där folk åh nu kommer profeten. Och profeten kommer då ska ha med lovsangen men kommer liksom bara stigande in från skyn. Gärna kanske en sån svär amerikaner med högt hår. Svär läppstift eller ett land som skicklig sån som tält då för att det inte klarar må ju hålla flagrande gevanter. Och det jag ska inte göra narr av det massa men det är liksom du kan känna dem lite på ganga. Ja. Det är härliga människor alltså, men de har du kan liksom känna dem igen lite. Ja. Men och de är människor som är äkta som önskar att tjäna Gud. Mm. Men så sitter församlingen, har du gjort till mig eller har du gjort till mig? Av mig, mig. Snack till mig, snack till mig. Alltså och detta stackars människa prövar att dela Guds ord, prövar att preka, prövar att förkynna och alla sitter och blir färdiga då. Man förbön, vet du, man förbön. Ja. Och detta människa prövar att dela och dela ju skriften så djupt och så starkt och så vackert. Men folk sitter bara och väntar på ettermöte. Ja. Och så kommer ettermöte och alla liner sig på dit där dytter folk undan, vet du, det var kött. Det är inte någon helighet av något som är slag. Det är inte något, det är inte något liksom sån det finns ju inte det helt att de tråkar över lik för att komma fram. Det är ju en gräns för måte på desperata folk är för att få ett ord ifrån Gud. Det ordet ska du få I lönnkammaret ditt. Det är inte någon mellanman mellan dig och Kristus. Så står de da der på rekke og rad og har endelig en sånn krya å finne plassen min. Ikke prøv å røre meg. Og andre, de kommer med et ydmykt hjerte. Og prøver å komme gjennom muren. De kommer nærmest krabbene bakfra på raden og prøver å komme seg fram til denne profeten. For å få et ord. Ifra Gud. Det ikke bibelsk. Det ikke bibelsk. Vi nytestamentlige kristne. De gamle, gammeltestamentets profeter. Altså det profetiske, det det profetiske. Det å tale som Bibelen sier, og det finnes profetiske gaver, ja. Og det finnes profeter. Men vi nytestamentlige profeter, ikke gammeltestamentlige, som sånne Elias som bare, åh, ildfeier, buff. Så bare slår vi ned alt som Det ikke sånn. Vi synes jo det gøy med redaction. Men vi nytestamentlige. Og så står de der, og så venter de, så det på en måte, de ikke opptatt
av noe annet enn at jeg skal ha et ord. Jeg, meg, meisen fra Meistad. Jeg må ha et ord. Gi meg et ord. Gi meg et ord da. Har du ikke et ord? Og hvis denne stakkars predikanten ikke har riktig ord. Nei, det der var jeg med møkka. Eller gikk forbi meg liksom. Meg? Vet du? Ja, men vi må ha lov til å se litt grann kritisk på noe. Hva er det vi driver med? Hva er det vi holder på med? Vi er Guds folk. Og jeg tror på nådegaver. Og jeg tror på at alt dette flyter. Jeg tror på konferanser. Jeg tror på at mennesker blir brukt av Gud. Jeg tror på alt det der. Som sagt, jeg den verste på de konferansene. Jeg krabber for å få det jeg skal ha. Jeg klorer nesten i teppet. Jeg klorer ikke folk. Det vet jeg ikke. Jeg går gjennom alt. Jeg, unnskyld meg, men jeg går... Jeg beklager meg. Altså, hvis nå datt du sikkert av Lasse for det jeg skal si nå, da tenker du nå har jeg frafallen. Ja. Så, men altså, jeg går også gjennom fire-tunneller. Jeg prøver å gå i hvert fall. Ja. Jeg klarer å holde meg stående omtrent halvveis. Og det var sånn, nei, se der, det datta ut. Nei, hun sånn gæren, hun sånn der. Fire-tunneller farlig! Ja. Men vet du, det ikke noe annet enn det at folk står, folks forbønsteamet, de bare står med hendene sine sånn, så velsigner de deg som går forbi. Det ikke noe mer greier enn det, altså, trenger ikke å lage noe visvass ut av det. Det bare alldeles nydelig. I stedet for at jeg da skal fly rundt og bam, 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 så har du da hele gjengen, ikke sant? De bare står der, yes or no, så bare velsigner de, og så ber de for deg det du går forbi. Så får du bare, får du hele rekka. Det jo fantastisk, det jo super effektivt for at du skal få masse, masse, masse forbønn. Overdoser av forbønn. Men det ikke sånn du skal bli fylt. Det ikke sånn. For det bare tilfredsstiller litt der og da. Og det noe som heter impartation, altså at du på en måte kan, at når Gud ønsker det, så kan du motta en salvelse. Men den for de andre. Den for å gi. Når du har fått, så skal du gi. Du beholder kun det du gir bort. Kun det du gir bort. Men du må passe på å bli fylt. Derfor samles vi her. Og vi skal straks gå til en liten pause. Jeg skal bare... Så jeg har holdt på sånn at jeg har tenkt at ja, men jeg kan få forbønn senere. Jeg kan få forbønn senere. Det går bra det. Ja, men du må forbønn. Men jeg kan ta det senere. Jeg kan ta det senere. Fordi at, vet du, jeg bruker sånn tid, jeg vet. Jeg tenker jeg skal ikke drive og bruke opp tid til folk heller. Fordi at for jeg jo så skinntom. At jeg må liksom... Jeg må ha både kondensfjerner og hjertestarter og alt. Så jeg tenker, jeg skal ikke bry folk, skal ikke ha forbønn. Og så tenker jeg på meg, jeg jo predikanten. Altså, jeg skal jo liksom ha orden. Det jo jeg som skal be for dere, ikke dere for meg, og så videre. Så man har mye rare tanker. Men så har det vært sånn at jeg har kjent det, at jeg bare tenkte, nei, vet du hva? Back to basic. Tilbake til husets inngang. Amen. Tilbake. Til å bli fylt. Og hvis jeg i det hele tatt skal ha noe som helst å gi, og hvis du skal ha noe å gi, så må du sørge for å få fylt opp. Og så må du ta den tiden det trengs. Og kanskje noen ber for deg, eller kanskje du er nødt til å gå deg en lang tur og la Jesus fylle på. Men det viktige at han får lov til det, fordi at du skal være fylt av den hellige ånd. Mange sier, men jeg må ha, for jeg må ha å gi. Men jeg tenker, vet du hva? Nei, Jesus. Jeg må ha, fordi jeg heter Solfrid. Ikke fordi jeg en titel, ikke fordi jeg gjør det jeg gjør, ikke fordi jeg vil bare komme som meg. Og det må du gjøre, og du må komme som deg. Ikke for at nå må jeg få fylt opp sånn at jeg kan få en større tjeneste i menigheten, eller noe for at jeg skal synge bedre, eller at jeg skal be bedre, eller at jeg skal være mer effektiv, men du må komme for deg. Du må komme bare for deg.
For sånn i bånd og grunn, den dagen som du står i himmelen, så det bare deg og Jesus. Du kan like gjerne trene på det nå. Kom, Helligånd. Mm. Kom, Helligånd, og bare forsterk ditt nærvær. Kom. Mm. Takk, Jesus. Jeg har lyst til bare å be deg om å gjøre en ting. Selvfølgelig frivillig. Ikke bry deg om folk som beveger seg her, for det er ting de må gjøre. Derfor så beveger de seg. Bare for at du skal få kaffe. Hold fokusen på Jesus. Den hellige ånd har et navn. Han har mange navn. Men han kalles for talsmannen. Det betyr at han taler. Og ikke bare til predikanter eller sånne. Og han taler til sitt folk. Han taler til deg. Ikke bare gjennom tunger og tydning. Ikke bare gjennom profetiske hilsener. Men han vil tale til deg personlig. Og han vil at du skal lære deg å stoppe opp og lytte. Så det jeg vil be deg om, er at du ikke skal være så redd for stillhet. Vi får jo krampe så fort jeg stiller i 3 sekunder, så må noen be eller et eller annet. Men jeg vil at du skal bare inn, om det så bare er 1 minutt, at du bare stiller hjertet ditt helt til ro. Og inni deg så spør du, Helligånd, er det noe du har lyst til å fortelle meg? Og så bare hører du etter hva han sier. Er det greit? Yes, no. Den stille indre hvisken. Du som har trent opp øret ditt, vil antageligvis ha hørt at han sier gode ord til deg. Du vil antageligvis høre han si at han synes du er perfekt. At han elsker deg.
At han skal bruke deg. At han ønsker å møte deg. Når du hører de tingene, så ber jeg dem å tro på dem. Sier mitt amen. Hvis du føler for å sitte, så sitt. Ikke bry deg om de rundt deg. Takk, Jesus. Amen.